På torsdag er det duket for nye løp på Øvrevoll, og vi har et V5-spill og et V4-spill. Jeg konsentrerer meg om V5-spillet, og min banker kommer allerede ut i den første avdelingen. Det er hest nummer 2, Leave No Trace. Hestens prestasjon sist gang mot Iron Butterfly og Hollywood Boulevard er såpass bra at viser hesten noe av det han gjorde sist, så skal hesten bare vinne den første avdelingen. Så min banker, V5s første avdeling, hest nummer 2, Leave No Trace. Så kommer vi til kveldens objekt. Da går vi til V5s tredje avdeling. Det er hest nummer 1, Everest Boys. Dette er en hest som har møtt knallgod motstand i hele år, har stått med en seier i programbladen, men viser hesten noe av det den kan på dirttracken på Øvrevoll, så skal hesten ha en toppsjanse. Så min mitt objekt på torsdag, V5s tredje avdeling, hest nummer 1, Everest Boys.